Sånn, nå skal koppen bare kjøle seg ned. Og så skal vi skrape ut med den steinen her. Kan bruke hva som helst, men stein funker veldig fint. Så skal vi brenne ut litt grann til, og så begynner den å bli nok så ferdig. Og etter det så skal den pusses med sandpapir. Måten man kan gjøre det på en primitiv måte, og så da legge sand oppi og kverne rundt med en stein for eksempel inni. Det tar litt lengre tid, men du får egentlig samme resultat. Alternativ er også da bare gni med en glatt stein for å få komprimert trefibrene. Det funker ganske bra også. Men det gjør man gjerne til slutt. Og så er det selvfølgelig viktig å olje den. Det tar litt tid før olja trekker godt inn, men når det er gjort, da har du et ferdig produkt som er veldig, veldig fint og praktisk. Fordelen da, med sånne kopper som det her, kontra de som er skjært ut, eller frest ut av tre, er at dette her er en knute, så den har en måte å vokse på, som gjør at den ikke vil sprekke like lett som en kopp eller skjei, eller egentlig hva som helst, som er laget av tre. Og det er på grunn av disse åringene, som gjerne fører til svakheter og splittelser da, i treet. Så i en kopp som nødvendigvis må være rund, så vil en sånn knute som det her være mye bedre enn et rent stykke fra et tre. Da legger vi den bare til nedkjøling.